Rett på keeper. Bombe Kopperud. I det han skal fyre av slegga. Legger igjen til Ternavski. Kombinerer, fint tilbake, og Kopperud får den servert på sølvfat fra Ternavski. Kopperud nærmer mål, men det er trangt å få den pucken frem. Så er det Flippa som må stoppes, prøver å prikke første hjørne, vel å merke. Kopperud på nytt nå. Skyter denne gangen, så bytter han hjørne. Det er også hans tredje scoring i overtall. Her kommer Komet på nytt. Så er det nok så åpent. Ronkanen er uenig. Det hang meget godt med de første fire minuttene, og de skårte jo på 3.44. Etter det har det vært mye Komet. Det er i hvert fall status per nå. Og så spretter den over Kølleblad til Engstrøm. Så er det en ny mulighet, og så er det vel Iska Kanga som får. Det er jo ikke helt borte. Keeper må altså gi en retur der. Iska Kangas transporterer puck. Gir den videre til Kopperud, og så tilbake til Iska Kangas. Klarer å tre den frem til Vaglen, som skyter knallhardt utenfor. Iska Kangas prøver seg også på returen. Håpa keeper var ute av posisjon, men Ronkainen var kjapt tilbake. Satt også der han skulle. Enok skyter! Den smeller rett i nettmaskene forbi. Sakshaug faller, Kopperud plukker opp den, og så får til slutt banka inn den under keeper.